I denne filmen skal vi fortelle litt om den prosessen vi går igjennom når vi skal brainstorme eller idémyldre og lage en modul. Ja, det er jo ikke sikkert at dette er den metoden som passer for alle, men dette er noe som fungerer for oss. Og det er kanskje noe av den viktige erfaringen å ta med seg, at du må finne noe som fungerer for deg. Når vi starter å lage en modul, så bruker vi prinsippene om backwards design og kjapt repetisjonen igjen. Eva, hva er det vi starter med å tenke på i forhold til det? Når du skal jobbe med backward design, eller baklengs planlegging som vi ofte sier på norsk, så handler det om at du først må tenke på hva er det de skal ha lært når de er ferdige med det her? Hva skal de sitte igjen med som læringsutbytte? Så må du tenke over hvordan kan jeg vite at de har lært det? Hvordan skal jeg vurdere dette her? Eller på hvilken måte kan de vise meg at de har lært det? Og først da begynner vi å lage det som jeg kaller for læringsepisoder, eller innholdet som en skal bruke for å nå dette målet. Og det skiller seg litt fra andre måter å tenke på, hvor man gjerne starter med begynnelsen, og så tenker man at det går seg litt til etter hvert, at det liksom først med noen tekst, og så med noen videoer og så videre. Men her lager vi alt innhold basert på hva som skal være lært når du er ferdig med det. Og sånn rent praktisk, hvordan gjør vi dette her? Ja, det som vi har gjort, og som kanskje virker litt grann rote for noen, det er at vi pleier å sitte og skrive litt inn i en PowerPoint som har en veldig grov skisse av en mal. Det er ikke noe fint og fancy skjema, men det er rett og slett for at vi skal få litt grann overblikk. Og da er det viktig å liksom få notert ned ting, fordi det er jo fort når en sitter og idémyldrer at tankene går andre veier, eller man glemmer ting som er sagt. Og da kan det jo være greit å ha notert ned alle de tingene man har tenkt på og sagt mens man holder på. For det er ingen ideer som i utgangspunktet er dumme. Og kanskje det noen ganger er sånn at det dukker opp ideer som kan brukes i andre moduler. Og jeg er så heldig å ha med deg, Eva, i de prosessene når vi lager moduler, og du er veldig flink til å skrive ned. Men hvis man ikke har med sånne personer som er god til å både tenke og være sekretær samtidig, så er kanskje et godt tips er å gjøre opptak av et slik brainstorming-sesjon. Ja, det tenker jeg. For da kan man alltid gå tilbake og se i tilfelle det er noen som har sagt noe. Så det er jo mange ganger jeg også har opplevd at ja, det var bra det du sa akkurat nå, så tenker du, hva var det jeg sa for noe? Og så er det liksom borte fra hukommelsen. På skjermen nå så ser du den PowerPoint-malen vi har laget oss, som kanskje ser litt rotet ut, som vi starter idémyldringen vår i. Og Eva, det vi starter opp med, det er først å spørre oss, hva er den store ideen? Ja, og det er jo liksom den overordnede tanken for hele modulen. Altså, hvorfor i det hele tatt skal vi jobbe med dette temaet her? Er det jeg tenker er viktig. For det vil jo danne utgangspunkt for hele kurset også. Ikke sant? Hva er den store ideen når du lager et kurs? Hva er den store ideen når du lager en modul? Men vi skal vise noen eksempler på det, så blir det litt grann tydeligere. La oss ta en modul vi allerede har laget. Ja, og da har jeg funnet her fram fra vi satt og lagde en modul om vurdering. Og den store ideen her er jo det her at vurdering er en av de tingene som har størst betydning for elevenes læringsutbytte. Så det er en veldig, veldig viktig del av undervisningen å gjøre god vurdering og ha en god vurderingspraksis. Så det er den store ideen her sånn. Så tenkte vi videre på, ja, når våre studenter har vært gjennom denne modulen, hva skal de være i stand til? Og da gikk vi opp her, hva skal man sitte igjen med? Og det vi definerte det som var at våre studenter, etter å ha vært gjennom denne modulen, skulle kunne gi tilbakemeldinger som fremmer læring hos eleven. Så er det jo flere bokser som du ser på denne siden her, men når jeg da har på en måte den store ideen og hva man skal sitte igjen med, så kan jeg begynne å tenke på, ja, hva trenger våre studenter å vite noe om da, for å nå dette målet? Og det er dette som er kalt for læringsepisoder.
Og da har vi prøvd også å dele det inn, og det kan jo være flere eller færre læringsepisoder enn det som står her. Dette er bare et utgangspunkt. Og vi prøver å sette inn de punktene som vi tenker er viktige ting for deg som student å kunne nå om, for å nå dette målet om å kunne gi gode tilbakemeldinger. Og da kan vi se her at å snakke nå om hvorfor skal vi jobbe med vurdering, til det å utvikle gode kriterier. Vi går over til å vise eksempler på gode og dårlige tilbakemeldinger, og vise ulike måter å vurdere på. Så vi prøver å lage dette spennet som går fra dette forståelse- og kunnskapsaspektet over i anvendelse, og kanskje også da over på slutten i noen refleksjon, sånn at man på en måte har med seg en ganske god ballast inn når man skal gjøre det. Men det som er viktig å få fram her, Eva, det er at her har vi sortert egentlig når vi er ferdig med prosessen. Men akkurat det vi starter opp med læringsepisoder, da har vi ganske stor takhøyde. For da skriver vi på en måte alt som faller oss inn fortløpende. Ja. Så det du ser på skjermen nå, her har vi sortert ganske mye. Vi har slettet noe, vi har slått en del sammen i de forskjellige læringsepisodene, men vi lar på en måte de tusen blomster blomstre etter å begynne med her. Ja da, og dette her vil jo endre seg, dette skal jo være veldig dynamisk, så det er ikke sånn at vi starter med læringsepisode 1, men vi prøver å sette inn i disse boksene alt som vi tenker på som kan være viktig, og så diskuterer vi det, og etter hvert så danner det seg på en måte litt et skjelett på dette her. Nå må jeg jo si det at vi tenker jo i forbindelse med det hva man skal sitte igjen med, også noe på vurderingen. Ikke sant? Hvordan skal man vise at man kan, sånn at den blir liggende litt egentlig i forkant av det å lage læringsepisoder når vi sitter og jobber, men nå tok jeg den med nå, fordi at her har vi på en måte operasjonalisert litt de tankene vi har, basert på læringsepisodene. Så det vil også være en viktig del. Det som er noe av det siste jeg pleier å gjøre, når vi sitter og jobber på den måten, det er å se på læringsmålene, prøve å definere da ut på en måte hva disse læringsepisodene, hva den store ideen og hva man skal sitte igjen med, hvordan det ser ut som sånne lubber. Du ser, jeg har puttet på en liten stjerne her borte også, relevans og motivasjon, engasjement. Og det er jo litt grann litt sånn noe som skal sitte litt grann igjen med hvorfor jobber vi med disse tingene her, og her i dette tilfellet så er det at elevene får hjelp til å forbedre seg av sin egen progresjon og ikke bare en score eller et tall, som jo er en viktig del av det å jobbe med vurdering. Så vi prøver å putte på alle de punktene som vi tenker er viktige og for å på en måte lage kjøtt på beina da, på modulen. Og sånn rent praktisk så ser jo dette rotet ut, men vi har liksom et behov for å se alt på en gang. Og sånn rent teknisk, Eva, så setter vi inn små tekstbokser. Skal du bare vise kjapt i PowerPoint hvordan vi gjør det? Ja da, jeg putter inn her. Jeg kan jo putte inn en liten tekst her i differensiering. Nå, differensiering har jeg ikke brukt her på vurderingen, men det kan jo være i andre sammenhenger at det er aktuelt, for eksempel differensiering ut fra elevenes ferdighetsnivå, eller det kan være ulike skolenivåer, eller ulike fag, og så videre. Ofte så må jeg jo si det at standardteksten her i PowerPoint, den er på 18 punkt, det blir ofte alt for stort når jeg skal sitte og jobbe. Jeg sitter ofte og lager teksten mye mindre, sånn at vi får litt plass inn. Men på en annen side, og det er kanskje en sånn viktig lærdom det også, det er jo at når du har så begrenset plass å skrive på, så må du uttrykke deg veldig konsist ofte. Og det skal man ikke stikke under en stol at kan være litt smart når en skal prøve å skape en oversikt. På de neste sidene i denne modulen så skal vi se hvordan vi tar dette utgangspunktet vårt fra idémeldingen i PowerPoint og flytter det over til sider og kulepunkter i Canvas.